Så, nå ingen vei tilbake. Kom igjen. Da, vet du. Da ventetiden over. Nå bare en time til. Hun her skal ut og gå. Og da bare en time til. Og det jo. Lykketid. Jeg starter på bare 25 sekunder for neste startskudde. Det nemlig til heder og ære for pulje nummer 10. Og alle spreke birkebeinere som står i den pulja. Så gleder vi oss til å høre oppsummeringen i Skiklubben podcasten til uka. Lykke til og god tur om 5 sekunder. Vi har jo tenkt på denne jævla tingen her rundt. En ting, det start. Vi har ikke tenkt på start. Vi må ikke tenkt på den vennene der. Vi må liksom være kjent, ass. Vi må være kjent. Det over stavene når du startet det går i fond. Start. Det ble ikke den starten jeg hadde håpet på, da, venn. Jeg kan vise andre ryggen allerede, for startmatta passert. I 12 posisjoner, så startes det ut fra... Jeg tror faktisk at jeg den eneste stakende her, altså. Man har mange virkebeiner igjen her på startsturen. Her får vi se om vi får en valent til å sette plasser. Ja, herregud, ja. De her kostet flesk. Den kostet en halv kattepuss, den her, vennen. Den kostet halve katta, vennen. Det bra feste, der. Råvenen. Hæ? Det langt igjen. Jeg tror ikke det da. Jeg sa jeg var ferdig opp til dem, og så venter jeg på deg oppe her. Der har vi gått 2 kilometer. Der jo, vet du. Kom igjen, Iselin! Ja, det drygt oppover her, ass. Der jo, vet du. Nå varm i topplokken, ja. Det en
2 kilometer til Skramstad. Ja, Skramstad, ja. Her ser vi det vi skal tidsskjema. Og ja, det går saktere enn jeg tror oss. Ja. Da vi på Skramstadsetra, og der jo et. Hun har vel, hun har problem med armene sine. Har hun. Det var litt, det var en liten strek i regninga. Her er ljusen vi gav det problem her altså. Hun har vondt i venstre armen sin. Ja, ja. Er du han Brynjar? Ja, stemmer. Jeg har sett på videoen dine. Artig. Det er veldig godt den med katt. Ja, da er det 5 dager igjen til Birken her. Det som er greit, vi har slitt litt med sykdom nå, hørt for kjøla, men nå har jeg funnet en vidunderkur til henne. Skal vi se, jeg skal gi henne dette her nå. Så jeg mener, har jeg noe til deg? Ingefær. Det er fantastisk stoff. Oi, oi, her er forbikjøring. Her kommer hun. Se her. Nei. Det er prinsessen på erten, altså. Ja. Ja. Vi må han har fokus på turen her, nå kjenner jeg oss. Det er ikke noe tvil om det. Jeg må være litt forsiktig, kan jeg si. Hvis ikke så blir det bjeffing. Der er det med hockey, vennen. Herregud. Ja, der er jo en gang. Ja, vi må trene på alt oss. Ingenting kan være tilfellig. Du må ned i hockey, vennen! Der, ja! Vi, nei, hun trener veldig mye hockey oss. Ikke sant? Det er rå. Nå skal mellom der. Nå ja. Her. Du presser seg fram. Ja, da har jeg stoppet litt i her. Jeg må ja, se oppi her, dere. Medication. Nå er jeg litt varm og frøsen oss. Ja. Nå er vi på Kvarstad. Her har vi rigget til ordentlige saker. Matstasjon, for dere her kommer ut og møter for å se hvordan vi gjør dette her. Da.
Super, jeg fort! Kom igjen! Og så må du kaste den for deg, liksom. Ja, der ja! Ja, og så, du må bare stoppe, du har ikke tida til mer. 3 mil, 29 kilometer. Det er bare 25 kilometer igjen da. Nå ser du på det. Hæ? Det blir tungt. Det blir tungt? Resten, ja. Ja, bra. Ja, du veldig flink med det. Men gleder jeg til resten av turen da? Hæ? Gleder jeg til å komme i mål? Gleder jeg til å si at du har gått Birken? Ja. Men du, vær god, jeg skal ferdig ordne meg litt drikke jeg også. Ok. Jeg må ordne meg litt drikke jeg også. Det er som er litt kjekt da, at jeg kan bli ferdig og... Vi skal komme tilbake og kose meg litt. Du står på, venner. Hæ? Men vet du hva jeg ser? Du har spist litt lite, venner. Har du lyst på... Du ser sulten ut. Har du lyst på et pølse? Hæ? Ja, du må se på meg. Se her nå. Jeg vet du liker pølse, venner. Her. Hæ? Ja, ta en banan i stedet da. På Sjusjøen. Ja. Hva har du å si? Hva er det som er hengt her nå? Vi ga blande på hoden. Jeg blande, ja. Ja, det er ikke blande. Det er hull på den. Ok. Vi tar en liten doktor Brynjar. Hvis det skjer blod, så vet du jo hva som skjer da. Først da. Åja! En klassisk offifa. Åh, det er den! Nå er jeg tålet ikke, jeg! Sånn tålet ikke jeg, nei! Skal vi se hva frøken Angio har med her, da? Åja! Ja, jeg skjønner. For å si det sånn, det er ikke tilfeldig hva som er oppe i denne sekken her. Det er bra ikke det sekken min som blir åpnet. Ja, er du klar til å gå videre? Var det bedre? Nei, ikke. Ikke? Jeg vet ikke. Du, det er noe som sier meg, venner, at de siste 25 kilometerne blir litt hard. Synes du? Tøff? Ja, jeg håper vi kommer frem til sola går ned. Ok. Ja, det håper jeg også. Venner, her er et stort øyeblikk, synes jeg. Du skal smake på gel for aller første gang i ditt liv. Ja, men kan vi gå når vi gjør det? Ja, det kan vi gjøre. Ja, hun er litt opptatt av tida, du kan ikke. Det er litt frekk, eller? Ja, ok. Da vil vi se. Oi! Du bytta. Ja, din umiddelbare kommentar til gel. Nei, det var ikke noe godt. Ikke godt? Nei. Nei. Det må jo være en grunn til at folk hiver seg her, ja. Ja, det kan jeg. Så du gjør så massen syk. Ja. Vet du hva du ser på nede der? Du må se litt omkring deg, vet du. Hva du ser på nede der? Begynner å bli litt sliten og få litt hengende holdninger her. Ja.
Her har vi fall, ja. Det ting som skjer, skjønner du. Help me! Du kan gjøre en god gjerning, og så kan du hjelpe han der opp, du. Plutselig er du... Å, nå ser du ned der igjen. Å, det her. Å, ok, ja, her skjønner jeg. Yes. Nei, da vi snart på Midtfjellet. Og da sier alle sammen at da det bare enkelt inn til mål. Det ikke sant, det. Nei. Ja, nå ser jeg at du sliten av det. Nå skal ikke jeg tøy strikket for mye, ok? Nei. Jeg må ta litt hensyn. Nå vi på Midtfjellet. Det høyeste punktet, vennen. Da det bare lett inn til mål, sier de. Må slå følge her nå. Oi, herregud! Åja, hun kan jo stå i hockey, ja. Nei, se på henne, du. Da kommer vi til en koselig basstasjon her. Oi, nei, nei, hockey igjen, ass. Vi skal se hva hun velger å forsyne seg med. Nei, forsyne seg av. Om det blir en banan. Jeg spent. Vi kan følge deg live da. Da viser jeg. Hva velger hun? Oi, ja, det ble banan. Jeg skjønte. Du? Altså, lefse tror jeg ikke noe tatt. Skal vi se. Ja. Ja. Du ser jo proff ut, tror jeg. Du har et bar der. Ja. Hæ? Ja, hun skal ha en lefse. Takk. Sier hun til meg. Jeg liker matstasjonen. Ja, og en øyne. Her ser jeg. Nå ser du ned igjen også. Men, nå må du løfte blikket og se hvor fint det er på Sjusjøen, for nå er det bare 14 kilometer igjen. Har du noen vondter, vennen? Ja. Ja. Mange. Ja. Du er grym, vennen. Du er grym. Jeg tror jeg kjører hjem i dag. Ja. Thank you. Du ser, her er det der. Jeg merker han det der. Jeg tror ikke det blir merket, altså. Nei, det blir ikke. Jeg beklager. Jeg opplever at hun er litt mer aktiv på søkende etter noen saker og ting. Sier banan. Cola. Skal Pepsi Max eller cola? Med sukker. Vi må ha med sukker, ja. Med ja. Sukker. Ja, skal du ha? Først så at du kaster det. Husker du at du lærte deg det? Ja. Takk. Det er godt det er, men det er bedre med Pepsi Max, selv om det ikke er sukker. Ja. Jeg kan alltid filme når jeg går som en kråke, da. At du går som en kråke? Ja, hver gang jeg filmer.
Prøver å feile eller gjøre etter. Ja, ja, ja. Men du, nå filmer jeg, og da trør du ikke feil, nå går du ikke som en kråke. Men hva er det som skjer nede på snøen der? Ja, vi står ikke i hockey her, damer, altså. Der er det noen som heier på deg, vennen. Hæ? Oi. Ja. Kom igjen, kast deg over stedet nå. Kom igjen, kom igjen. Der ja, kom igjen. Der ja. Svingen her da. Der ja. Herregud, hvor fart du hadde svingen der. Du har vært i mål nå. Det er snart. Hæ? Det er snart. Ja. Det er en timme, ja. Det er klart Silje sitt mål, kanskje. Nei. Sitter du? 6,5. Ja. Ja, ganske bra fart her nå. Å, dæven! Herregud! Nei, jeg må ha stilstudiet på. Skal vi se. Kjører litt sånn her. Skal vi se, ja. Ja, riktig. Oi, ja. Vi begynte å løfte seg av nå. Hæ? Så flakser med fjæra nå, og begynte å løfte kroppen sin. Å, der! Skal vi se om hun setter seg i hockey igjen nå? Ja, hun kommer til å gjøre det. Jeg kjenner henne. Ja, hun gjør det. Ja. Herregud! Det er de hockey nå, altså. Jeg er veldig stolt over at hun har begynt å sitte i hockey. Hun blir ikke flau av å sitte i hockey, liksom. Oi! Jeg sparte deg 7 sekunder, vet du. Her går det rett fram. Ja, men det går ikke noe sol på der. Men du må skytte spor nå. Så, der, ja, ikke sant. Ja. Oi. Her ble det trall og fall. Ja.
Jeg tror ikke jeg sier det. Du er krampet nå? Men du, vennen, se her hva jeg har med. Jeg har med litt stropper. Skal jeg dra her litt langt i vei? Takk. Ja. Det er bare 1,5 igjen nå, vennen. Er du kjøpte? Ja. Jeg vet ikke hvor fett med. Hva? Hva gjør du? Her er ikke fare. Her er bare. Da kommer vi inn på stadion. Her da! Ja! Er du kommet i mål, du? Kan du ta noe sporskiftet her, så jeg får det på tape med den? Sporskiftet. Nei, jeg klarer ikke jeg har så krampe. Da er det bare 300 meter igjen da. Hvordan går det med krampen min? Det går over. Har det gått over? Ja. Herregud. Se frasmarkant her. Det er solide frasmark her. Skal vi se. Ja, vi må sporbytte, vennet. Skal vi se. Ja, der. Oi. Ja. Yes. Nå må vi nesten gå likt i mål da, vennet. Hæ? Hvordan føles det? Jo da. Hæ? De som tror at det bare å gå bilen, de kan prøve selv. Ja, det skal jeg være med. Ja, og da kan jeg komme og snakke om det. Fantastisk jobba. Her er mål, vennet. Grattis! Du skal få lov til å komme i før meg i mål, da! Der! Oi! Vi fortsetter å ta opp nye løsninger på vei til mål.